Norges rolle i det grønne skiftet i Europa kjempeviktig i dag. Statkraft jo en av Europas største energiselskap, som spiller en viktig rolle i dag, i laget med flere. Og først og fremst så har Norge en kompetanse, vi har kompetanse fra 100 år med vannkrafta som fornybar og fantastisk. Så har vi 50 års erfaring fra norsk sokkel, og vi bygger ut mer og mer fornybar på ulike felter i dag. Vi bygger ut havvind, vi bygger ut vindkraft til lands. Dette er en kompetanse som vi tar med oss ut i Europa, der Statkraft er, der andre selskap er, der vi utgjør en forskjell med vår kompetanse og våre måter, rett og slett, til å utnytte og høste ut av fantastiske naturressurser på en bærekraftig måte. Og når vi klarer å få høste ut av fornybare ressurser på en bærekraftig måte som faser ut fossilt brensel, ja, da spiller vi en viktig rolle. Det gjør vi i dag, og så kommer vi til å gjøre det i enda større grad i fremtiden.